I dag skal jeg vise iBooks. Hvis jeg dreier ned og så skriver jeg en i, da ser vi det står iBooks nede der. Så trykker jeg på den. Da kommer vi inn i Her er det da biblioteket som er kjøpt, da. Og for eksempel hvis det er en Jeg viser 100 apper, så kan en Og da går jeg tilbake igjen på bokhylla. Så kan jeg se Kan jeg bla i disse. Og her har du muligheten til å leie inn bokmerke. Du kan skrive inn en søker etter noe. iMovie, kan jeg si. Og kommer det opp sidetall som disse står på. Så trykker du, så kommer du rett på sidetallet. Så har du muligheten til å endre da se an som en hva de forskjellige kapitlene ligger på, som lesekort. Da legger han seg på nedsida med at du kan bla på de der. Justere lysstyrken. Kan trykke på bibliotek, så går jeg tilbake igjen. Og går på samlinger, så kan du velge andre typer bøker. Kjøpte bøker og PDF-filer. Du kan òg lage dine egne samlinger. Nå skal jeg vise, hvis jeg går på Safari, så trykker jeg på Senter for IKT i utdanning som et eksempel. Se om vi finner noe skoleeier, skoleleder. Kan jeg gå på hvis vi sier teknologiske fremtidsutsikter. Klikker vi på den. Og så ser vi at vi kan få ned et nedlastningsbar. Ja, det forskjellige, men her i hvert fall hvis vi tar utgangspunkt i den. Så kommer det opp her, og den fungerer på Safari. Nå forsvant den igjen. Hvis jeg trykker litt oppe til høyre, så står det her 'åpne i'. Kommer det opp, og så kan jeg velge 'åpne i' forskjellige program som en har. Og da ser en alle disse ulike appene kan klare PDF-filer. Mens den som jeg ville ha den i, da var iBooks. Jeg vil ha den i min bokhylle. Og da åpner den seg med en gang, og da kan en lese den her omtrent som i vanlig bok. Og du kan søke i teksten, og du kan zoome inn med fingrene dine. Det er det som er utrolig fint. Det går faktisk an å bruke den som en presentasjon av et PDF-dokument overfor andre, hvis en har behov for det. Syns den her er veldig bra, og du kan som sagt leie inn bokmerke, du kan søke i teksten. Det var vel det som en ville